så ska jag ha en vlogg, en daily vlogg, altså what I'm up to today. Nå så klokka 11 på morgenen, og jeg skal dra til felleskjøpet med Andreas for å kjøpe noe. Jeg skal bytte et eller annet. Håret mitt katastrofe. No makeup, it's not on. Og jeg skal dusje når jeg kommer hjem og sånn. This is home. Nå har jeg kjøpt mammaen til pys, ja, gud. Jeg kjøpte catsticks og triomix, også sånn god bit. Det er lekkere hjertet for hun, så dette var jättebra. Jep, fornøyd med dagens kjøp? Nei. Hvorfor ikke? Jeg fikk ikke noe. Nei. Nå skal jeg hjem, gi nummeren til Jonko. Så skal jeg redigere på en film. Og så senere da skal jeg være Moiken og ta VIP-extensions. Og så etter det, så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre mellomtida til da jeg skal jentekveld. Ja, det er jentekveld da. Ja. Nå er jeg hjemme, Andreas har dratt hjem til seg selv, og nå tenker jeg at jeg skal dusje, ta lilla shampoo sånn. Så ja, nå er jeg på rommet hans Ivar, og pusene mine koser seg. Og du er ikke glad i det kameraet, hm? Ja, så fint. Åh, nam nam nam. Så da er lilla shampoo ni. Nå så tenkte jeg også begynne å redigere, eller nei, jeg tenkte jeg skulle rydde litt på rommet mitt, fordi jeg skal jo ha folk i tett på, og da liksom burde være rydder. Jeg tror jeg rydder for at, ja, sånn her ser rommet mitt ut nå. Og det er ikke så veldig clean. Se. Jeg tar og rydder, og så redigerer jeg etterpå. Nå har jeg nettopp dussa. Altså fjernet shampooen og sånn der. Jeg blir alltid sånn lilla oppi her. Nå skal jeg redigere en Amalie tester-video. Ja, den er jo ute innen denne videoen er ute, så nå skal jeg altså redigere peel-off eyebrow-tint-video. Ja, og så nå er klokka 1:30, så det er 2 timer til jeg skal dra ned med til Maiken. Så ja, her kan dere se litt av gårdsarbeid. Oi, jeg bor på gård. Det er det som ikke har fått med dere det, så det er derfor det er litt party her da. Nå hadde jeg tenkt å sminke meg. Hvis jeg kunne stått sånn da. Jeg har jo ikke sminket meg på snart en uke. Så det blir deilig det her. Det er så deilig når man har vipper, skjønner du? For da trenger man en snart sånn. Jeg får bare gå sånn. I'm gonna use my lovely Estee Lauder Double Wear Foundation because you know it's my fave and I love it so much, you know. Gotta shake it though, guys. So I'm just dabbing that into my skin. Beautyblenderen her synes jeg er så mye bedre enn Real Techniques sin. Real Techniques sin er så hard i forhold til den her. Jeg tror vi bare snakkes når jeg har gjort ferdig sminka, for dette blir veldig kjempelig. Se på! So yeah, this is the final result. Jeg tror øynbrynene mine ble litt for mørke da, fordi det er et eller annet som ikke stemmer. Så jeg kvarter til jeg skal dra cirka. Jeg bare redigerer til den tid, og så drar jeg heller. Når jeg... Let's go! Sånn peel-off-maske. Og så skal du liksom farge brynene da. I'm scared! Og jeg hadde aldri bestilt den her hvis ikke hadde... Ok, da tenker jeg egentlig å dra, eller det er fortsatt 10 minutter til jeg skal kjøre da, men... This here is just freaking me out. Jeg kan vise outfitten min da, da er inn på. Så jeg har på meg en hvit genser. Jeg tror den er fra Gina.
Ja, den er fra Gina. Og så en Girlfriend K, Girlfriend Jeans fra Junkyard. Yes, nå må jeg bare... Ja, følg Maiken gjennom butikken. Ja, her er meny. Meny, the greatest the greatest butikk in the world. Her er mest grønn. Ja, der er det blomster. Der er det blomster. Ja, her er ambulansen. Don't know what happened. Ja, sånn ja. Åh, så lukker ja. Oi, så fin og fornøyd. Ja. Jeg har nettopp kommet hjem. Må kunne jeg bare drakk slush på Statoil. Nå har jeg fått pakke fra Bli Vakker. Dette er en sponset pakke, men jeg får ikke noe betalt for å åpne pakka på film eller noe sånt. Bare sånn at dere vet det. Ja, kan du åpne denne her nå? Her kan dere se en liten oversikt over hva som oppi her. Jeg tror ikke jeg viser noe mer enn det her. Fordi jeg kommer jo selvfølgelig til å lage video på det her og så videre. Så ja, det ble bare en liten sånn sneak peek. Men nå skal jeg sitte og kose meg med det her. Og så skal jeg gjøre meg klart til venninne mine kommer. Så nå har jeg på... Jeg kan vise deg. Jeg har på disse to som jeg fikk fra Bli Vakker. Rechable Lip Liner i fargen Nude. Veldig fin farge. Og så er den vannfast i tillegg. Og så Balm Girls Lipstick. Farge May Bills Paid. May Bills Paid. Og det som var så bra med denne leppstiften var at den er litt sånn minty. Så den stikker litt i leppa, om du skjønner hva jeg mener. Så ja, det var det jeg fikk. Ja, men din natt var det veldig. Nei! Nei, ikke på YouTube. Hallo, vloggen! Oi! Hei, vlogga! Jeg vil ha tid på som det går. Hvor er bordet slag, eller? Det er som det handler. Ja, men hvorfor trenger han jo ikke meningen din hvis ikke han skriver noe mer? Jeg skjønner faen ikke. Ja, men han sier jo bare imot seg selv hele tiden. Hei, Amalie. Hei, Amalie. Vi vil bare si noe til deg. Vi er veldig, veldig glad i deg, og vi er veldig stolte over alt du har fått til. Og hva du har oppnådd. Ja, det var det samme. Ja, det betyr det samme. Og vi er utrolig stolte, fordi i februar, cirka i fjor, så hadde du kanskje 2000-3000 subscribers, og nå har du liksom 19000. Og det er helt sykt. Det er helt sykt. Det betyr jo bare at du er fantastisk flink til det du driver med. Og vi er skikkelig emosjonell. Ja, vi er i hvert fall veldig, veldig glad i deg, og vi er sinnssykt stolte, og ja, det går ikke an å beskrive en gang hvor flink du har vært til og bare alt du har gjort for å oppnå det her, da. Du har jo liksom satt inn masse tid, og
Du har jo brukt masse, du har brukt penger på det liksom. Og ja, på studiolysa, mikrofon og kamera og vloggkamera, du vet hva. Ja. Ja, og det er veldig gøy også å se at du får noe igjen for det da, at du, mm. at du får noe igjen for det du jobber for da. Veldig stolt over det, og det er veldig rørende da. Ja, og så vil vi jo ikke bare snakke om deg som YouTube-person på en måte, fordi du er jo en av våre beste venninner. Og vi er jo veldig glad for å ha deg med i jentegjengen, fordi du skaper mye liv og røre. Og så er du en utrolig god person da, og veldig hjelpsom og omtenksom, og du bryr deg om alle som er rundt deg, og du... Du har alltid et lurt ord på laget, liksom, hvis du trenger noe kjærlighetsråd eller noe annet, så er det bare å gå til Amalie eller Sofie, så får du hjelp, ja. Vi er utrolig glad i deg, og vi håper du fortsetter og at du oppnår drømmen din om å drive med det her fullt ut for alltid. Ja. Ja, men det mener jeg virkelig. Og, men det tror vi da. Ja, og du kommer til å oppnå enda større mål enn det du har nå, for nå har du oppnådd større mål enn det du trodde du kom til å oppnå på det året her. Og det er jo helt sinnssykt det også, så at du kommer til å oppnå større mål, det er jeg 100% sikker på. Alle jentene er veldig stolte og glad i deg. Ja, vi heier på deg. Amalie! Ok, vi ses etterpå, strupa. Nei, det er ikke det man trykker på etter. Nærmere ett på kvelden. Nå skal jeg legge meg. Jentene dro for en halvtime siden. Og jeg har hatt en veldig, veldig bra dag. Det har vært en veldig fin dag. Veldig koselig å bare være med venninne mine og kose meg. Og... ja. Så da for det så godt. Og ja, ha det!